Hei, mitt navn Jonathan Knowles, og i denne videoen skal jeg snakke litt om demarkasjonskriteriet. Demarkasjonskriteriet et kriterium for å skille vitenskap fra ikke-vitenskap. I de siste årenes samfunnsdebatt har det vært mye diskusjon om diverse praksiser fortjener status som vitenskap eller ikke. For eksempel det ofte hevdet at såkalt alternativ medisin ikke basert på vitenskapelig kunnskap. I USA har tilhengere av kreasjonisme påstått at troen på at Gud skapte verden for 6000 år siden like mye en vitenskapelig hypotese som Darwins evolusjonsteori. Men hva ligger bak slike påstander? Hva menes med vitenskap? Og hvorfor det viktig å trekke dette skillet? Diskusjoner av denne typen går langt tilbake i filosofihistorien, men uttrykket demarkasjon ble først brukt i diskusjoner om vitenskap i det 20. århundre, og vi skal også ha fokus på disse her. Vi skal se på tre teorier om hva forskjellen mellom vitenskap og ikke-vitenskap går ut på. Den til logisk positivisme, den til Karl Popper og den til Thomas Kuhn. Logisk positivisme ble grunnlagt av Moritz Schlick. Logisk positivisme betegner en bevegelse som knyttes til en gruppe filosofer som opererte ut fra byen Wien på 1920- og 30-tallet, og ble således kalt Wienerkretsen. Selv om de etterhvert utviklet noen forskjellige synspunkter, var de i utgangspunkt enige om et felles intellektuelt manifest, som det vi kaller logisk positivisme. Sentralt i logisk positivisme det såkalte verifikasjonsprinsippet, som sier: for at et syntetisk utsagn skal ha mening, må det være mulig i prinsippet å avgjøre om det sant eller ikke gjennom observasjon. Og et syntetisk utsagn et utsagn der det som sies ikke sant eller usant per definisjon, som for eksempel ungkarer kjører fortere enn gifte menn. Og det står i kontrast til analytiske utsagn, som et utsagn som sant per definisjon, som for eksempel ungkarer menn. For logisk positivisme var analytiske utsagn en nødvendig del av vitenskap, fordi vitenskapelig kunnskap må artikuleres i et språk med regler. Men bortsett fra disse må alle andre meningsfulle utsagn, alle syntetiske utsagn, kunne avgjøres som sanne eller ikke gjennom observasjon. Utsagn som ikke kan avgjøres gjennom observasjon, og som ikke analytiske, kalte de metafysikk, et uttrykk som for dem hadde negativt fortegn. Mye tradisjonell filosofi og teologi faller i denne kategorien, ifølge logisk positivisme. Et annet viktig eksempel for dem var nazistenes raseideologi, som hevdet at den ariske rasen var overordnet alle andre og bestemt for verdensherredømme. Det var umulig å tenke seg hvordan dette kunne verifiseres gjennom erfaring. Dermed påstanden egentlig meningsløs, og bør forkastes som seriøs vitenskap. Det metafysikk utkledd som vitenskap, men bare vitenskap fortjener å bli tatt alvorlig. Karl Popper hadde forbindelse til Wienerkretsen, og han var også opptatt av å skille vitenskap fra ikke-vitenskap. Men han mente at det å legge fokus på verifisering, som logisk positivisme gjorde, var feil. At en hypotese kan verifiseres, ingen garanti på at den fortjener å bli kalt vitenskap. Det som avgjørende at den kan bli falsifisert, altså kan vises å være falsk. Popper kom fram til denne ideen med å reflektere over forskjellene mellom ulike teorier i hans samtid, blant annet de til Freud, Marx og Einstein. Freud hadde for eksempel som en del av sin psykoanalyse en teori om drømming som gikk ut på at drømmene våre representerer det vi mest ønsker oss. Men så beskriver Freud et tilfelle hvor en kvinne drømmer om å reise på ferie sammen med sin svigermor, noe som hun slett ikke ønsket seg. Viste dette at Freud tok feil? Han skriver følgende: drømmen viste at jeg tok feil. Altså var det hennes ønske at jeg skulle ta feil, og drømmen viste at ønsket gikk i oppfyllelse. Kvinnens drøm viste altså at Freud hadde rett likevel. Popper mener at det noe mistenkelig ved denne resoneringen, selv om drømmen kan sies å være en verifisering av teorien. Et annet eksempel Popper kritiserer Marx's teori
om at kommunisme vil avløse kapitalisme i industrialiserte samfunn. Poppe merket at selv om det ikke skjedde slik, så gikk ikke marxister vekk fra teorien sin, men heller la til ekstra hypoteser om hvordan visse betingelser måtte oppfylles før det kommunistiske samfunnet kunne fullbyres. Igjen syntes dette for Poppe å stride med ånden til ekte vitenskap. Poppe oppsummerer sin reaksjon til freudianisme, marxisme og andre lignende teorier slik. Disse teoriene var tilsynelatende i stand til å forklare praktisk talt alt som hendte innenfor de områder de behandler. Studier av dem syntes å ha samme virkning som en intellektuell åpenbaring eller omvendelse. Så snart dine øyne var åpnet, så du bekreftende eksempler overalt. Verden var full av verifikasjoner av teorien. Uansett hva som skjedde, ble teorien bekreftet. Som en motsetning til disse trekker Poppe frem Einsteins relativitetsteori. Einsteins generelle relativitetsteori medfører blant annet at lysstråler vil bøye seg i nærheten av et stort gravitasjonsfelt, som solen. Dette ble betraktet av mange som nokså usannsynlig, men fysikeren Arthur Eddington tok seg fore å teste forutsigelsen ved å gjøre observasjoner av lys fra en fjern stjerne ved en solformørkelse. Det viste seg at Einsteins forutsigelse stemte, men det viktige for Poppe var at teorien kom med en konkret forutsigelse, en som for øvrig, hvis den slo ut feil, ville ført til at relativitetsteorien ville måtte oppgis. Einsteins teori kunne med andre ord falsifiseres, og det er det som kjennetegner ekte vitenskap for Popper. Som han uttrykker det, for at en hypotese skal være vitenskapelig, må det kunne tenkes en observasjonspåstand som ville falsifisere hypotesen. Det som står i kontrast til ekte vitenskap er det ada pseudovitenskap, og dette er ideer for Popper som gir seg ut for å være vitenskap, men som ikke er det. Pseudovitenskap peker ofte på empiriske resultater som stemmer med teorien, men den spesifiserer ikke omstendigheter der den ville oppgis. Dette er trekk som mange i dag mener å finne hos for eksempel astrologi, kreasjonisme og ulike typer alternativ medisin. Til slutt skal vi se på Thomas Kuhns teori om vitenskap, som er basert på et inngående empirisk studium av vitenskapens historiske og sosiale kontekster. Kuhn er enig med Poppe på mange punkter, men han mener at vilje til å gi opp sin hypotese i møte med observasjonen ikke alltid preger den vitenskapelige tenkemåten. Heller er det ofte slik at vitenskapsfolk tviholder på det de har blitt oppdratt til å tro. Et eksempel fant sted i 2011, da forskere knyttet til CERN-laboratoriet hevdet å ha målt nøytrinoer som oversteg lysets hastighet, noe som er umulig ifølge Einsteins spesielle relativitetsteori. Men ble sistnevnte oppgitt? Nei. De aller, aller fleste satte heller spørsmålstegn ved måten målingene ble gjort på. Et mer berømt eksempel er da Galileo Galilei fortsatte i sin tro på at jorden går rundt solen, til tross for at han ikke kunne forklare hvorfor løse gjenstander i så fall ikke ville bli kastet fra jordens overflate. Stahet kan altså være en god ting i vitenskap. Kuhns syn på demarkasjonskriteriet er at det som skiller vitenskap fra ikke-vitenskap er i hvilken grad arbeidet styres av det han kaller et paradigme. Et paradigme er et sett med antakelser om blant annet metodene man skal bruke, hvordan verden mest grunnleggende er, og mønstereksempler på vitenskapelig forskning. Når en gruppe forskere går sammen og undersøker verden systematisk, i henhold til et paradigme kan vi snakke om vitenskap, ellers ikke. Eksempler på paradigme er Newtons mekanikk, Einsteins relativitetsteori, og syntesen av evolusjonsteori og genetikk som heter ny-darwinisme. Kuhn mener imidlertid ikke at alt som ikke er vitenskap er verdiløs. Han mener for eksempel at de gamle alkymistene, som stort sett jobbet isolert og usystematisk, det vil si uten noe paradigme, gjorde viktige bidrag til det som skulle bli moderne kjemi. I og med at Kuhns definisjon på paradigme er nokså vag, blir også skillet mellom vitenskap og ikke-vitenskap mindre tydelig, og dets betydning mindre opplagt.